Tenkte vi skulle se litt på slitasje på sverdet på motorsaga. Vet ikke om du kan se det på den her. Så det er slitt skikkelig inn her sånn. Begge sider her. Så ser du farven bortover. Her er jo litt sånn mørkeblå. Så den her har nok blitt kjørt uten at den har fått olje en del. Så den vi har rett og slett ikke brukt med, for her kan det jo være fare for at kjedet rett og slett kan løsne og så bli hivet bakover. Du kan jo se forskjellen på den andre her. Så den er helt vanlig. Noe man også kan gjøre når det er, merker at det er slitasje på sverdet, så kan man kjenne bortover her på kanten. Hvis det er litt kant der, så kan man ofte ta en fil. Så slipe egentlig en sånn, så hvis sverdet er kjede, lettere å holde seg i sporet sitt.